Takk, president. En av de mest krevende beslutninger, det er å ta beslutningen om å sende norske styrker ut i internasjonale operasjoner. Og det å få en gjennomgang og evaluering som vi nå har fått til behandling, det gjør at vi også kan klare å forsøke i hvert fall å ha en både distanse i nærheten til det som skjedde, men også en nærhet i den distansen. President, rapporten om evaluering av norsk deltakelse i Libya-operasjoner i 2011, det er en grundig gjennomgang av beslutningsprosessen, men også en helhetlig evaluering av norsk deltakelse i Libya-operasjonene i 2011. Og Stoltenberg-regjeringen satt den gangen i førersetet og tok denne vanskelige beslutningen om deltakelse. Og det følger også en klar ansvarsfordeling mellom storting og regjering knyttet nettopp til norsk deltakelse i internasjonale operasjoner. Og denne ansvarsfordelingen må ligge fast. Og det er regjeringen som er den utøvende makt som beslutter en eventuell norsk deltakelse i internasjonale operasjoner. Konsultere Stortinget, drøfte Stortinget, det er viktig, men beslutningen ligger i regjeringen. Og da er det eiendommelig å se, at, i hvert fall understreke, at det var altså ingen dissens i regjeringen under denne beslutningen. Det var en enstemmig, det var en enstemmig beslutning fra regjeringen. Og det er eiendommelig å se at ikke alle, men enkelte av partiene som den gangen utgjorde Stoltenberg-regjeringen, forsøker å distansere seg fra den beslutningen. Selv om det ikke kreves vedtak i Stortinget for deltakelse i utenrikspolitiske situasjoner, så støtter selvfølgelig også Høyre den praksis fra ulike regjeringer om at det legges vekt på bred støtte i viktige utenriks- og sikkerhetspolitiske spørsmål, slik som vi har erfaring fra. Og rapporten, president, bekrefter at det norske styrkebidraget etterlevde Norges humanitærrettslige forpliktelser. Og FNs sikkerhetsrådsresolusjoner var et tilstrekkelig folkerettslig grunnlag for bruk av militærmakt i Libya. Og grunnlovens paragrafene 25 og 26 inneholder i dag de rettslige konstitusjonelle rammer for norsk utenrikspolitikk og bruk av forsvarsmakt. Norge bidro aktivt på alle nivåer i NATO, og kontrollen med anvendelsen av styrkebidraget fungerte godt og i tråd med det som er de politiske og rettslige rammene. Så, president, skal jeg vie også noe av oppmerksomheten til det representantforslaget som Rødt har lagt på bordet. Vi har fått et nytt nasjonalistisk parti, og for første gang så hører jeg at Rødt sier at Norges forsvar skal brukes innenfor Norge og slutte ved Ørje og Svinesund. Ikke hjelpe ute. Ikke hjelpe i andre internasjonale operasjoner. Det er for meg ganske oppsiktsvekkende hvis det partiet skulle utgjøre noe av det som skulle være flertall for en opposisjon som eventuelt i en fremtid skulle danne regjering. Da er altså holdningen at Norge for Norge, og forsvaret kun for Norge, og at man ikke anerkjenner at den internasjonale uro og ufred også kan ha innflytelse på Norge, og at Norge ikke skal bidra. Det er oppsiktsvekkende. Og jeg skjønner at Svinesund og Ørje er sentrale i mitt område og for Norge ellers, men at forsvaret skal stoppe der, det er urovekkende. Representantforslaget foreslår å gjennomføre en undersøkelse av hvor mange som ble drept og skadet av de bombene som ble sluppet av norske kampfly over Libya. NATOs operasjoner i Libya har blant annet vært undersøkt av en FN-kommisjon i 2012, og vi har også fått opplyst tidligere fra forsvarsministeren at denne kommisjonen konkluderte med at NATO utviste aktsomhet og traff en rekke forhåndsregler for å unngå at sivile liv gikk tapt. Og videre at også er det opplyst videre at ingen av de militære målene som var gjenstand for internasjonale undersøkelser på grunn av mistanker om sivile følgeskader ble angrepet av norske fly. Det er konklusjonene. Og det er riktig at det er en klar ansvarsfordeling mellom storting og regjering knyttet til norsk deltakelse i internasjonale operasjoner, at den ligger fast. Og det er regjeringen som er den utøvende makt og som beslutter eventuell norsk deltakelse i internasjonale operasjoner, samme hvor vanskelig det er.